Hi, hi, Martians, og velkommen til ny video her på min kanal. I dagens video så skal jeg gå gjennom høstens trender, om jeg kommer til å bruke det eller har brukt, fordi nå er det egentlig, ja, i november. Og jeg skulle filme egentlig postene som video i september og sånt, men så ble det ikke av for at noen andre ting måtte få gjort. Men jeg håper det går liksom igjen, og vinteren begynner jo egentlig om en måned. Ja, for uker. Så jeg tenkte, vent litt, kanskje jeg tenkte bare gå gjennom de fort. Gå gjennom de om sånn om jeg har brukt dem og sånt og sånt. Og i en annen video så snakker jeg om mine must-haves for høsten i år. Vi går gjennom høsten liksom, og vinteren, eller... Nei, det er høsten, og jeg bruker noen andre plagg. Jeg bruker egentlig de samme, basically de samme plagg som jeg bruker på høsten og på vinteren, så... Jo, jeg kan fortsette sånn neste video som kommer til også, og er det at det er det største trendet jeg kommer til å bruke da, det er must-haves på høsten og vinteren i denne året her. Men jeg tenkte hvis jeg går gjennom høsttrender, så skal jeg snakke litt om hadde jeg brukt det, eller har jeg brukt det nå når det har vært høst. Så hvis du lurer på hvilken trend jeg skal gå gjennom, om jeg liker det eller ikke, om jeg har brukt det eller ikke, ja, dere skjønner, så har jeg bare sett igjen. Så let's go da. Jeg har funnet noen på nettet og gått gjennom liksom, høstens trender. De fleste som jeg skal nevne nå har dere kanskje merket på Instagram og i virkeligheten og folk har brukt det da. Så jeg tror ikke de fleste blir sjokk over. Så ja. Så jeg ser på trend, så tror jeg jeg setter bilder av de trendene som hvis jeg lurer på hvordan jeg mener med det. Så det er sagt. Ok. Så det første tingen, det er elegant strikk. Som dere vet så har strikkeplagg, sånn strikkagenser, strikkeskjoler og sånt, chunky strikk da, har veldig inn i moten veldig mange år. Hvert sesong så har jeg mye strikk, jeg elsker strikk også til det generelt, jeans liksom, love it, love it. Nei, men så seriøst, ja, så strikk er også det, men en annen, en sånn ny versjon holdt jeg på å se, det er elegant strikk, sånn at det er litt sånn, sånn mer elegant da. Som er sånn skjønt, som er litt sånn elegant. Jeg har en strikkskjole, eller sånn elegant strikk, men jeg føler liksom jeg ikke bruker det så ofte, vil jeg si. Nå, ja. Men kanskje jeg finner noen veldig fine eleganser, kanskje jeg får brukt det, men i høsten i år, eller frem til nå, så har jeg ikke brukt så mye elegant strikk. Jeg har liksom brukt, jeg har brukt strikk, altså, det har jeg. Men ikke sånn elegant strikk, men strikk har jeg absolutt brukt. Men jeg kommer til å bruke elegant, sånn elegant litt, men ikke sånn... Den er liksom et chunky. Jeg er veldig glad i chunky strikk, så jeg har en som sånn, viser jeg litt på det mine høstestrender. Mine mest også. Ja. Men om jeg noens bruker liksom sånn der silke strikk, og det tror ikke jeg er fan av, for jeg er... Jeg hater silke, eller ikke så veldig glad i. For eksempel... Fendi har veldig fine, har jeg sett. Også Altuzara. Zara har veldig mye fin strikk. H&M har veldig mye strikk. Gina har mye strikk. Nelly. Naked. Og det er sånn der... Så er det sånn elegant sett da. Så en topp og en skjørt, eller dere skjønner. Det liker jeg veldig godt. Det kommer, hadde jeg også brukt. Kanskje jeg skal bruke i høsten. Neste år, kanskje. Men jeg får se. Jeg kommer til å sikkert bruke mye sånn elegant strikk også på vinter også. Men også i vis. Andre tingen enn det trenda, det er da sterke farger. Og det har jeg blitt veldig glad i. Sånn sterk rosa farge, sterk gul farge. Elsker det. I år. Fordi de ble så klær også i brunt og... jordtoner da. Men jeg elsker når folk leser seg i sånne sterke farger. Det, altså når jeg kler meg sånn generelt farge og egentlig sterke farger, så får jeg meg variasjon til absolutt alt. Det er ikke gønt, ja. Og da variasjon til absolutt alt. Så sterke farger har jeg brukt mest mye av egentlig. Og jeg har ikke så mye fargesesong, men det kan jeg si. Jeg har litt. Og det er pluss. Så den trener ikke jeg veldig godt. Sånn der sterk gul, sterk sånn der sterk gul, liker jeg veldig godt. Sterk rosa, det flotteste jeg vet er sterk rosa. Men blå, sterk rød og blå, det er jeg ikke så fan av, nei.
ikke på meg selv i hvert fall. Og så er det en sånn trend som jeg har sett, i hvert fall på Sara. Cut out. Sånn der, jeg kan sende da bilder av det på skjermen. Det er liksom, den topp, og så er det sånn kuttet i forskjellige, på en måte, greier utenpå. Ja, dere skjønner. Det er liksom, cut out. Utkjæringer, det er sånn forskjellige utkjæringer i plagg. Og det liker jeg veldig godt. Det liker jeg veldig godt. Men om jeg har brukt det, absolutt ikke. Det har jeg ikke. Jeg liker ikke på det. Altså, på sommer kanskje hadde jeg likt det. På sommer så elsker jeg sånne cut-outs. Men på høsten og vinter, jeg føler meg så ukomfortabelt. Bare mage. Jeg er ikke noe like cropped off, for eksempel, på høsten og vinter. For jeg føler meg så ukomfortabel hvis jeg viser litt mage. Eller hud, da. Jeg blir bare ukomfortabel med det. Men sånn cut-outs på sommer på meg, det er mest av meg. Det er mest av. Men på høsten og vinter, no, no, no. Med den trenden, jeg elsker å ha sett mye på Sara, og mange forskjellige butikker. Og den neste trenden som jeg har absolutt elsket i år, i fjor så var jeg ikke så fan av det, men i år, elsket det, og det er vesten. Altså, jeg har i år kjøpt så mange vester, at det var slutt, altså slutten da startet våren, midt av våren var det, så kjøpte jeg en vest. Og jeg elsket det, men den problemet med vesten var at den var ull, for mye ull, og jeg klø den vesten. Den elsker jeg noen gang som bruker, men den bruker jeg ikke vesten så ofte til. Men nå i høst så kjøpte jeg meg vel to vester. Og de har jeg elsket, de har jeg elsket. Nei, men seriøst, jeg elsker vester, og en nummer one med sammen i år på høsten, det må være seg vesten. Eller for høsten og vinteren da. Vesten. Jeg har sett så mange fine vester, sånne innevest, altså sånne der innevest, men ikke vest. I love it. Og det til sist skjønner at det har kommet i år, for i fjor så var det sånn lockdown, og da kunne man ikke gjøre det. Det er sånn der pyntet plagg, vil jeg si. Glitterkjoler og sånt. Man kan gå. Nå kan man gå ut av det, for man kan dra på fest og dra ut på byen og sånt. På fjor så kunne man ikke det. Og for en lockdown. Men nå når verden åpner seg igjen, eller Norge åpner seg igjen. Jeg har brukt det, for å si det sånn. Ja. Så det er litt skjoler. Så det var egentlig de alle trendene for høsten. Hvis dere vil at jeg skal gå over i trend i sånn januar-ish, februar-ish, vinterens sine trender, så er det bare å si fra. Snart, eller mye ganger så kommer det ut, at mine mønster for høst og vinter, den kommer snart, eller har kommet ut, men også den kommer ut, eller har kommet. Så håper jeg til videoen, ta stort tommel opp, selvfølgelig abonner på kanalen min, følg meg på sosiale medier, sånn som infoboksen, og da snakker vi med oss i neste video, så har jeg med oss en vel. Ha det!